Elisabeth? Du vokste opp med en mamma som var alkoholiker. I denne sekvensen så skal vi ha fokus på hva som kunne ha vært annerledes hvis du og familien hadde fått hjelp. Det hadde jo helt klart vært en annen tilværelse for meg hvis jeg kunne ha fått delt det med noen. Også det å kunne få et språk på det. Og tematisere den her rosa elefanten som er i rommet. Jeg har også tenkt på det at det å få hjelp som familie hadde vært bra. Og det er noe som jeg har veldig stor tro på nå, at det er veien å gå og tenke familien som helhet og ikke behandle på en måte bare som enkeltvis. Det tror jeg nok hadde gjort en stor forskjell for oss. Altså det, den metaforen som ofte brukes med den lyserøde elefanten i dagligstua, som også har vært en veldig sånn reell opplevelse for deg, med å være i en familie, med en familiehemmelighet, som det aldri ble snakket om, som det aldri ble anerkjent for deg, at mammaen din hadde et alvorlig alkoholproblem, og som selvfølgelig da fikk en del konsekvenser for deg. Og da er du, for jeg tenker, du gikk jo på skole, du var jo en del av lokalsamfunnet som du bodde i, sant? Og du hadde jo, det var lærere der, det var sikkert, du var jo i et hestemiljø, du var med på fritidsaktiviteter, du var i kontakt med helsesykepleier, skolehelsetjenesten, sånn. Og så, det var ingen som... Det var mange som kunne ha sett, og mange som kunne ha spurt. Jeg tror at mange vegrer seg for å spørre. Jeg tror mange vegrer seg for å spørre med. Vi bodde i et lite lokalsamfunn, og det tror jeg også hadde en innvirkning. At mange kjente familien vår, hadde nære bånd til både mine besteforeldre og mine foreldre. Det tror jeg folk vegrer seg for, da. Og ikke skape noe misnøye, eller om de kanskje tok feil, eller ja. Og det tror jeg fortsatt er til stede i mange lokalsamfunn, da. At det hindrer folk i å tørre å se og spørre. Selv om de egentlig... Ja, jeg tror jeg skal stole mer på magefølelsen sin, for hvis den er til stede, så er det, da er det antagelig et eller annet. Ja, ikke sant? Hva burde de ha sett hos Elisabeth? Nei, det er flere ting de kunne ha sett. Ja. De så jo helt åpenbart at det var overvektig, at det var veldig innesluttet. Jeg prøvde ikke å skjule det her spiseproblematikken og selvskadingsproblematikken som etter hvert utviklet. Så det var jo ting som var veldig tydelige. Etter hvert så begynte jeg jo å drikke alkohol, og komme inn i et sånn festemiljø. Så det var jo flere sånne varselslamper som blinket etter hvert. Men ingen som snakket med meg direkte om hvordan jeg hadde det. Jeg husker jo veldig godt at jeg fikk hos helsesøster da, den gangen en bok om spiseproblematikk. Og så var det på en måte ikke noe mer oppfølging i etterkant. Så jeg tenker at det er flere som kunne ha sett og spurt. Og det var ganske, sånn som jeg skjønte, så var det jo ganske kjent at mammaen din drakk mye. Og det er jo også en bakside da, av det å være en del av lokale, lite samfunn, der folk snakket veldig mye hjemme hos seg selv, men ikke direkte til hvem det gjelder.
Det var vel kanskje noen som prøvde å snakke med de voksne, altså snakke med mora di eller faren din. Men ja, jeg har jo fått hørt det i voksen alder at, at det var flere som prøvde å snakke med mamma, men at de hadde møtt med veldig mye sinne, og at de derfor ikke gikk videre da, med det. Men det hadde jo hatt stor betydning for meg hvis det var noen som kom og snakket med meg, og kanskje ikke sånn direkte om mamma sitt rusproblem, men hvordan jeg hadde det, og hvordan hverdagen min var, og visste da at de var interessert i meg, og at de var noen som jeg kunne snakke med. Det tror jeg hadde hatt stor betydning for meg. Helt sikkert. Ja. Og de problemene du etter hvert fikk, både, jeg tenker både det gjennom at du var i et miljø der du, altså det var en del drikking, og det med spiseproblematikken din. Og du har sikkert gjort noen refleksjoner rundt at det kunne fått en annen retning. Ja, helt klart. Jeg tenker jo at det var bare flaks da, at det gikk så bra som det gjorde. Noe til grunn til at det gikk bra, tenker jeg, var at jeg kom inn på BUP. Jeg skulle jo sikkert ha kommet inn tidligere, men jeg kom inn når jeg var 15 da. Og at jeg fikk noen å prate med om følelsene mine, om mammas problem, og at vi sammen fikk snakke også. Og at det var noe som tålte smerten min, og lærte meg litt andre mestringsstrategier da, enn det jeg hadde. Ja. Og så har du også i voksen alder fått god hjelp. Det er jo noe med det her med å vokse opp sånn, så kommer det ofte i sånne bølger, faser i livet, at det kan dukke opp vanskelige følelser igjen, og det har jeg opplevd, spesielt når jeg fikk barn selv, at du reflekterer mer over din egen barndom når du får barn, og jeg synes det var vanskelig å forholde seg til den som drikker, når det er, jeg synes det var vanskelig å ta inn over seg, at du mamma klarte å gjøre det mot meg. Så derfor så søkte jeg hjelp på Kompasset etter at jeg fikk barn selv, og fikk veldig god hjelp der. Og det var også godt å komme til en plass som ikke sykeliggjør det, men som normaliserer reaksjoner og tanker og følelser. Og si at det er helt normalt at du føler det sånn når du har vokst opp sånn. Ikke sant? Ja. Og det var godt for meg å kunne høre og tro på. Ja. Så det du sier noe om er jo hvordan disse belastningene, erfaringene og traumene blir med videre oppover i livet. Sånn at du slår inn på ulike måter i ulike faser, sant? Hvis man ikke får tidlig nok og god nok hjelp. Så det har jo gått bra, men det er veldig bra med deg, Elisabeth, sånn, og takk å være din egen styrke og din egen kraft til å virkelig gå inn i det og ta tak i det, sant? Og møtte gode hjelpere. Jeg kjenner jo veldig igjen mye av det du forteller i den, altså at vi er så redde, vi som er hjelpere, for å ta vår egen bekymring, vår egen magefølelse på alvor. Du mener ikke at det skal være kompasset vårt alene. Men jeg tror vi alle kan kjenne på at vi har sviktet barn i situasjoner der man burde ha spurt og stått i det. Så hva kan vi hver enkelt av oss gjøre, både som fagfolk, men også som medmenneske? Jeg tror alle skal tørre litt mer. Tørre å være den voksen personen som spør barn, som ser. Du må faktisk ha mot til å se og ville se. Og ha kunnskap om
hva barn står i, da, faktisk, mm. når de lever under sånne forhold. Mm. Og det å ta inn over seg det, hva som kan være konsekvensene. Mm. Det er et stort samfunnsproblem. Mm. Alle skal ta det ansvaret, tenker jeg. Mm. Alle som ser og er nær barn, bør ta det ansvaret. Mm. Mm. Og hvis vi dreier det mot de som faktisk også har et formelt ansvar, og der det også er lovhjemlet i dag. Der, for det er jo alltid fra førstelinjen i kommunene til spesialisthelsetjenesten, men hvis vi nå tenker kommunene, da, hvordan skal man få kvalitetssikret og få det her inn i rutinene, i hverdagen, altså å få barneperspektivet lenger fram i banen, rett og slett. Det er jo mange måter å gjøre det på. Først og fremst er det jo et lederansvar at det blir løftet opp og tematisert, og at alle skal ha en barneansvarlig, og veldig viktig. Også det å ha kjennskap og kunnskap om systemet og hvem han kan samarbeide med. For det er jo ikke et ansvar en sitter på alene. Det er jo veldig mange som må samarbeide også. Mm. Og sikre seg at det er noen som tar barnet videre. Og for den enkelte også, tenker jeg, det her med å mobilisere det motet. Ja. Hvordan kan vi få til det, liksom? Og kanskje hjelpe og støtte hverandre. Ja, veiledning og støtte. Øve litt sammen, kanskje. Ja. Du snakket litt om det der med å ha et språk i familien, når man aldri har snakket om det som er vanskelig. Og det har jeg av og til tenkt sånn for fagfolk over, at vi må øve oss på. Ja. Og liksom finne vår måte å gjøre det på, rett og slett. For mange så stopper det jo kanskje opp i noen situasjoner der de ikke får samtykke, for eksempel til å snakke med ungene, eller snakke med den andre forelderen, eller bare til å tematisere. Rus kan være vanskelig, og at vi skygger unna de her vanskelige temaene. Men alle foreldre er jo opptatt av ungene sine, og vil det beste for ungene sine, så min erfaring til seg er at det er viktig for foreldre å snakke om ungene. Ja, og at mange av foreldre som sliter med rus, altså kjenner jo på mye sorg og skyld og skam de gjør, for at ikke de har klart å være de gode foreldrene som de har ønsket og hatt en intensjon om å være. Ja. Og de trenger hjelp til å få det fram, og så kan man jo selvfølgelig møte på mye motstand, som du sier, og sinne og avvisning. Og det må vi kanskje tåle. Ja, det må vi faktisk. Ja. Hva er det verste som kan skje? Ja. Jeg tenker at det er for foreldre å ikke tematisere det, og være for ungene skal tematisere det. Vi skal klare å mobilisere nok til å kunne stå i det. Og du jobber jo faktisk med det her selv, og du har møtt både pasienter med rusavhengighet og pårørende og barn. Så dette er jo noe som er mulig å få til. Det er det, og så er det vanskelig. Jeg har opplevd mest positivt at unger forteller om at de synes det er godt å snakke om det. Foreldre som synes også at det er en bør som er løftet til skuldrene deres når de endelig får på en måte tematisert det. Jeg tror nok at foreldre vet veldig godt hva de gjør, og at det er to forskjellige personligheter. Som ikke går så godt overens med det å være barn. Så hvis vi skal oppsummere litt nå, da, så det du sier er jo at det å ha det personlige motet, og i tillegg til alle disse strukturerne som må være på plass, det må være ledelsesforankret, man må faktisk ha
skikkelig fokus på å implementere gode rutiner. Ja. Også det å tørre å være der for barn. Mm. Og spør barn, jeg lurer meg på, undre seg, hvordan har du det egentlig? Jeg ser, man må stå i det gang på gang på gang, og gi barnet den tiden det trenger for å, å tørre å kanskje dele. Ja, for jeg vet ikke om jeg hadde ville sagt det hvis noen hadde spurt meg når jeg var lite. Første gangen når hun har spurt meg, men hvis, hadde vært, hvis jeg hadde visst av det at de var, var der, og at det kunne komme til dem, og at de spor igjen, så kanskje jeg hadde sagt noe. Ja. Men unger er jo lojal, så må jo ha det i bakhodet hele tiden, at de kan ikke forvente å få det på første forsøk. Ja. Ja. Tusen takk.